Seleksjon er den delen av en rekrutteringsprosess som går på å plukke ut de mest aktuelle kandidatene til en stilling, eller den kandidaten man vil ha i stillingen. Seleksjon inngår da i den totale rekrutteringsprosessen, der rekruttering er mer knyttet til det å identifisere de rette søkerne, finne ut hvor er det vi kan treffe målgruppa vår, få de interessert i å gå inn i prosessen. Så kommer seleksjonen som del 2, der man blant de som da har meldt sin interesse, plukker ut den eller de man vil ha inn i stillingen. Det som har skjedd de siste årene med økt kompetanse innenfor HR og innenfor feltet, er at man har begynt å ta til seg det vi vet fra forskningen, 100 års forskning. Og det har medført at man i større grad har tatt inn tester, stillingsanalyser og den typen mer objektive metoder. Og først vil jeg si at det er viktig å ha gjennomført en stillingsanalyse, slik at man vet hvilke krav stillingen stiller til kandidatene eller kandidaten. Deretter må man plukke ut metodikk som virkelig sier noe om kandidaten, sett opp mot den kravprofilen man har utarbeidet. Det er godt dokumentert at med et strukturert intervju der man har faste spørsmål som er da knyttet opp til kravspesifikasjonen, der man gjerne belyser kompetanser som samarbeidsevner, lederegenskaper osv., teamevner, så øker treffsikkerheten i stor grad. Man har i tillegg tatt inn først personlighetstester, som det er en metode der kandidaten beskriver seg selv, altså sin typiske væremåte, sin typiske måte å tenke og føle på en strukturert måte, og som gjør at man kan få et dypere innblikk i personlighet og preferanser, som igjen har betydning for hva man er god på i en jobbsituasjon. Spesielt generelt evnenivå, som man kan si det har mye til felles med intelligens. Det er den enkeltfaktoren som er best egnet til å forutse jobbsuksess. Både det å lykkes i stillingen, altså det å takle arbeidsoppgavene, og også det å kunne utvikle seg i stillingen over tid og avansere da i organisasjonen. Så har man jo andre metoder også som man kan bruke. Man kan ha ulike øvelser der man skal samarbeide med andre, løse oppgaver. Fungerer bra hvis det er godt strukturert. Man kan ta utsnitt av arbeidsoppgaver, enklest på lettere, mer operative stillinger. Tar du en sekretær som skal jobbe mye i Word, Excel for eksempel, så kan man lage en oppgave der man skal gjøre oppgaver disse. Så ser man hvem som klarer det. Seleksjon er komplisert. Hvis du trenger hjelp med det, så vil jeg anbefale å sjekke ut DNV GLs hjemmesider. Der finner man en oversikt over personer som har da tatt ett eller flere av sertifikatene som finnes. Det finnes en sertifiseringsordning for testbrukere, for rekrutteringskonsulenter og også for testverktøy. Så jeg vil anbefale å finne en som kan hjelpe deg, som har sertifikatene i orden, og bruke DNV-sertifiserte verktøy.